Kan jeg fortelle deg en hemmelighet? Jeg har alltid syntes at landet deres... Fiender forut. Dette ser ikke bra ut. Der Kerl zum Ober. Herr Ober, in meiner Suppe schwimmt eine Fliege. Der Ober nur. Keine Sorge, die ist. Scheiße, Sie sind hier! Verdammt, sollen Sie! Muss ihn erreichen! Ich hab ihn nicht gesehen! Oh!
Schon die Suppe probiert? Nach der Lasche wie Klebstoff. Schleudert ihn zu Boden. Ich würde meinen Arm für einen Einblick. Thank you.
Rakete! Kriegt einen Alter! Må være her I nærheten. Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du, vi nødt å stoppe det. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De leter til oss. Det klar. Skynd deg! Det kommer noen. Vent. Jeg leter fortsatt. Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Jeg vet ikke hva som foregår. Ja! Har du sett det?
sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg fra bro. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Hva som skjer her? Vi vil ikke være en del av dette løgnet. Stopp! Vær så snill!
Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Det er kommando. Det er dotteren min. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.
mamma. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Vi må fortsette fremover, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Ugh!
Det er her vi distribuerer tungtvannet. Det kommer jeg til å trenge. Ammunition. Ok, to igjen. Der er Karin. Tyskerne oppbevarer tungtvannet der.
Det var alle. Posisjon, verteidig! Det må være bygget det jeg markerer på planen. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt. Det mer igjen. Jeg må komme inn I bunkersen.
alle skal til Tyskland. Skal du prøve å lage mer, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? De trenger makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Come on.
trengte den her. Halt! Kein Schritt weiter!